jeg visste ikke. Gå ut av døren, du er sparken! Hallo, vanske! Hei, kom hit! Sri Lanka? Ja. Sri Lanka er navnet mitt. Hva er livplassen din? Hette hai. Han heter hai. Jeg spiser lipgloss. Du er spørsmål! Jeg spiser lipgloss laget av hai. Hørs nå, gå, kom ut! Laget av hai, fordi hai er et av de dyrene som kjøper kreft. Så hvis jeg ikke... Hei, så kanskje jeg ikke får kreft, da. Nå går vi snart. Motifi, kom inn med horoskopet mitt. Girls-bladet er det beste bladet jeg vet. Vet du hva? Fordi det er det beste horoskopet i verden. Og den er sånn 99% av tiden heter det. Selv om du så ønsker alle å være gøy, så er det noen som er sjalu, og vi prøver å ta alt vekk i fallet. Jeg vet hvem det er. Den er gana. De folk er sjalu. Du er sparket med Pikachu! Heia! Ja. Heia, heia. Hei. Ja, det er så kjekt, ja, vi kan møtes. Bare finne da med disse mobilene. Hallo. Nå har Pikachu skal litt kvalitet til. Ja, det er jättekult å være meg. Jeg har hatta på veggen. Det er bare coola folk. As meg, det er kult å ha hatta på veggen. Vet du hva? Film er bra, jeg. Malle kaffe. Jeg beklager. Jeg gonna kick you out of the house if you don't shut up and be good. Okay. That happens when you don't listen to me. And yeah, one thing. I love my hat. And what are you doing? Heya, also I heter Melissa, and I was Charlotte, and we were skuespillerne in this video. I will say thank you to us two. Lipgloss. Hvordan står det Pikachu? Oi, og parfymeren. Og mobilen. Og vi vil selvfølgelig si at denne videoen er uredigert i stemmen. Ja, det er bare sånn at Pikachu! Jo, ingenting, det kommer seg selv, så det blir litt sånn hack der, men håper det funker. Og så bladet. Og by the way, takk for tipset for at vi kunne gjøre dette. Tusen takk. Ha det! Ha det!